Steiner i forhold til størrelsen på huset. Kom en villok, ja, du tenker på ja, han ja. Dokte. Ja. Ja, og han var den som skarpt, vet du. Og så var det så han, at... Det var han grepingen som sa at det var for trångt der. Ja. Ja, så det var som en slags arbeidstilsyn på den tiden det. Ja, det var det. Ja. Så fikk jeg jobb da. Skal vi se, jeg tror faktisk jeg har et bilde til huset der, i fanen. Jeg fant en annonse i noe som heter for fylkesleksikon for Møre og Romsdal. Det var i kjelleren der. Det var der, i kjelleren der. Det var i drevet. Ja. Det var oppe en 13-17 mann i der. Selv. Og Edvard kom kjørende, og Gunnar, broren, var med. Og jeg, og som Gunnar, broren min, han lå opp. Og Otto Sandebakk og Hammerhold, der lå på kassen baki. Mm-hmm. Så for vi i vei utover om kvelden. Det var ganske sent på kvelden. Fulle lys på bilen. Kom ut til Kleve, akkurat det som Midthau er, fabrikk i dag. Ja. Og på nedsiden der er det et hus. Ja. Det er påbygd nå, men det er der. Når vi kom dit, så kom det et tysk fly over kirka, litt lenger opp, og dro til å skyte mot oss. Men det hadde vært litt artig om du kunne fortelle noe for at dere opplevde på skolen, ja da? Ja, da skal jeg fortelle noe. Ikke var det klosett, vet du. Det var utedo, som jeg ser. Ja. Og da var det avispapir. Og en gang var Gunstein Langseth på klosettet på do. Ja. Og så fant han det ut, og vet du, at den var ferdig, at det ikke var papir, så tog han gløtt på døra, og så var det hylle. Så han noe papir der, og så skulle han ta det. Og der var guloker, vet du. Så han fikk en boks utover, så han så ikke ut, så han puber, ikke guloker, det hette det som han sa da. Ja. Det var så galt at Norseth kom, han måtte flire han her. Det var det noen flere sorter tynne, vet du, det var åttinga, det var i åttendels tynne, og så var det kvartel, så var det kvart tynne. Og det gikk på størrelsen, ja. Ja. Og var det innholdet, var det volumet? Så... Ja, volumet, så ja. Det var altså tynne, det var helt tynne. Ja. Og så de har det, og så var det kvartel. Fjerdels, ja. Ja. Og åtting, det var åttendels. Og lite av den, ja. Ja, den var litt. Husker du hvor stort volym det er i tynne? Nei, ikke på liter eller noe, nei. Nei, men det går an å finne ut som det. Tynne var noe såpass høy som det her. Men dagen har vi kommet ut i Rorbrua. Her er det et lås. Så du er
lager. Det er lås som jeg lager selv. Jeg lager. Så du er låssmed også? Ja, det var noe i forbindelse med svennebrev som jeg tog i smedfaget. På Lillestrøm en gang da laget jeg et lås og en smientsport til en lege som vi bodde sammen med der. Mitt hjerte bestandig jeg har, drømmen om stedet på jord. Fjern eller nær, mine lengsler de tar, veien til fjell og til fjord. Langfjord i solskinn og bris, la meg få synge din pris. Langfjord i kuling og rock, sommer med byger og folk. Altid du er min venn, hit lengter jeg igjen. Du gir meg trygghet og ro. Her tenner jeg mitt bål, her tømmer jeg min skål. Her ligger mitt paradis. Men mannen i båten blir gammel og grå. Årene må legges inn. Evig vil fjorden på fjellet bestå. Tanken gir ro i mitt sinn. Ja, ja, Ingeborg Aasen, velkommen ned til Eidsvåg sentrum. Ja, eller Håpet, så det heter her i akkurat disse områdene vi har sett nå. Kan du huske noe når du kom til krigen? Da var du 9 år. Ja. Kan du huske noe fra den? Jeg husker akkurat når onkel vår Henrik Brekken kom inn bussøvdøra og fortalte at det var krig. Så at det ble krig. Og da ble alle sammen stille. Og etter kort så ble det noe verre og verre da. Men jeg husker når jeg bomma, ja det gjorde jeg noe. Og når jeg kom som jeg hørte noe, så flyet. Og da tok mor min den minste hun inn, og jeg måtte hjelpe til, og da for vi inn i frøkjelleren og stod oppe. Det var ikke portig da, men det stod helt oppe i mersedom og helt oppast inni. Ja, oppast inni. Og jeg stod slik at jeg så, og da var flyet så tett med meg at jeg så mannen som var inne i flyet, så oi. Tett med meg gjorde mannen. Og da fløg jeg nedfell øen med oss, og nedfell øen med Henrik Brekken, og far min han hyllet på grøften i hvert fall, og han la seg ned i grøfta, da. Han lå ventet nede der. Og ellers var han jo pyntet på gulvet med løpvar på gulvet med blomster og roser innover hele gulvet. Og ferdig å komme ut i veien der, så kom en Torsten Halstad og sa, kan du få til en bukett opp med Laura? For at den kom ikke med bussa nå, den skulle. Og jeg visste ikke mye armer jo, men så kom jeg på at jeg tikk alle fine rosene jeg hadde og haft inn i kirsja. Og så for jeg fra Fortja og inn i kirsja og gikk inn på øvre siden og fram og tok vasen og var ute i barnekammer siden. Og tok meg med rosen i handen og utover. Og så har jeg fått lov da, var oppe i kjelleren med noen Peter Aasen. Og sopa vekk noe som stod i veien på en på så store stener innenfor døren, og prøvde så godt de kunne i full fart å lage den brudbukett som Torsten kom og hentet akkurat når han skulle til sin. Og det var vel jeg som tok kontakt med kulturkontoret, kultursekretæren, og spurte om det var interesse. Og det var veldig entusiastisk. Og vi kontaktet en leverandør til utstyr, og det var ikke noe problem. Jeg fikk opp utstyr og sendere. Det var et komplisert område, vet du, her. Vi måtte ha masse sendere. Og vi fikk jo bare inn den første perioden, da. Og vi sette det opp, og vi bygde studio, og det var et forferdelig engasjement. Så jeg kom hit, og så tok bussen innover hit. Og så kom Karin og bror hans og hentet meg. Og tok meg hjem og fikk kaffe og pianospill. Ja. Såpass, ja. Ja, og så følte jeg meg ut på hybel. Og det var faktisk hos han Heggen.
Ja. Ja, så jeg bodde hos han Heggen. Det var helt starten. Og da var du, var du vist en hybel ut med Heggen igjen? Ja, da kom jeg på hybel, ja. Så det gikk jo greit, og så dagen, morgenen etterpå var jeg fryktelig spent når jeg skulle på verksted og se der jeg skulle arbeide. Da. Og jeg kom dit og traff en hel masse med trivelige folk. Er vi på besøk til en Eivind og ho Asbjørg Leivold inn i Eresfjorden, og vi har fått lov å ta oss en tur innover for å få en del kunnskap om konfeksjonshistoria i Eresfjorden spesielt, og litt knyttet til konfeksjon spesielt. Så da har jeg lyst til å begynne med Eivind, om du kunne fortelle litt om den staten som var i Eresfjorden med din bestefar, han Emil. Han bestefar, han er født opp på Gjørevolla. Og hvor han fikk ideen om å starte konfeksjonsfabrikk, det vet jeg faktisk ikke. Men det var ikke så mye annet. Eller landbruk og kanskje konfeksjon. Jeg satt og sydde hjemme. Det var ikke noen store fabrikker den tiden. Ja, enten 76 eller 80, det var i Lake Placid. 80, ja. 80 i Lake Placid, det var i 1980. Ja. Hvordan så de denne bekledningen? Det var veldig elegant. Hvite jakke og bukser. Og norske flagget på siden her. Så det, når du så at det kom marsjeren inn, da, så var det tydelig at det var en norsk delegasjon. Var... Hva var det med laget av? Eller utstyret? Ja, det var vanlig boblejakke og boblebukse. Og så under der så hadde det, jeg tror det hadde gensere fra Devold eller et... Eller kanskje det var... Ikke sikker på. Hva var forhistorien til at produksjonen av OL-bekledningen? Vi har kontakt med en designer i Oslo som heter Poppe. Per Frølik Poppe, han er for øvrig far av han regissøren som heter Poppe i dag, som kanskje mange kjenner.